godt folk. Nå så jeg har fått redigeringsprogram på Mac'en min, og har fått dette her AirDrop, så det plutselig mye enklere for meg å gjøre... Oi, faen! Unnskyld språkbruken, men... Da er språken allerede, så jeg hadde ikke gjort det. Så har jeg fått denne her AirDrop, ja, så det mye enklere for meg å kunne gjøre forskjellige ting I redigeringsøyemed. Og så har jeg jo et digitalt speilreflekskamera. Og til det har jeg også en del forskjellige linser. Så I dag så skal jeg prøve det. Så dette her blir sånn, jeg blir I grunn bare sånn, ja, test tror jeg man kan kalle det. Så I den grad dere lurer på hva det nå han holder på med, så det rett og slett bare å sjekke ut disse her forskjellige linsene, og så prøve å lappe de sammen og laste det opp og se hvordan det tar seg ut med hensyn til vibrasjoner og fokus og støv på sensoren og alle sånne gode små ting. Dette den lengste linsen min. Det bare en 200 mm. Og nå har jeg den bare på 70 mm, men jeg har den med en telekonverter på. Så skal vi se om jeg klarer å trekke noe litt inn. Problemet med dette her jo at det såpass lyst at jeg ser jo ingenting I viewfinderen, heter det vel. Å holde de I ro jo praktisk talt umuligt. Men det har de jo stabilisering for, har jeg hørt. 200 mm. Så ut til 70 mm. Og her cirka samme scenen med vidvinkel. Hva det denne? 10-16? Nei, jeg husker ikke noe som jeg ser på foran. Og den også en zoom. Så her kan du få virkelig ekstremt tele. Og så har jeg en 60 mm fast, som vel fra et sånt normal format å regne. Nok så uspennende, men det som litt kjekt med den, det at den har makro også. Sånn at med denne så kan jeg... Og til sammenligning så ser den scenen sånn ut. Fra mobiltelefonen. Så med det så konkluderer jeg verdenspremieren. Test verdenspremiere. Det sånn litt sånn bittelig sånn skyet I dag, tror jeg man kunne kalle dette her. Det sånn lette skyer. Ja, spiller I grunn ikke noen rolle, men jeg vet ikke om det et par kuldegrader, eller kanskje... Men så det en hel varmegrad, jeg vet ikke. Men det ganske kjipt vær I alle fall. Så med det så sier jeg, ha det bra godt folk. Vi snakkes.